Nei, det utrolig stas å få lov til å se at nå gror det på det arbeidet her vi har jobbet så lenge med. Bakgrunnen for dette jo at vi ser et enormt behov for produksjon av biomasse. Og når vi begynte med dette, så var det veldig få som jobbet med muligheten for å produsere biomasse i sjøen på andre måter enn fiskeoppdrett. Og sammen med Lerøy så har vi da startet Ocean Forest, som tar sikte på å gjøre dette her integrert sammen med havbrukskulturen i Norge, med muligheter for å kunne vokse og gå offshore i fremtiden. Hva synes du om å være her da? Nei, jeg synes det veldig bra. Det å se at vi nå produserer, og at vi virkelig gjør noe, ikke bare prater, det jeg veldig stolt over at vi har dratt Bellona til å være en del av de som skaper løsningene, og kanskje det som kan bli tusenvis arbeidsplasser også langs med norske kysten, på å produsere mer biomasse basert på saltvann til mat, til energiformål og til fôr, og samtidig bedre miljø rundt fiskeoppdretten ved å dyrke blåskjell som kan spise lakselus og bli til fiskefôr. Det å dyrke tang og tare som tar opp næringsstoffene som blir til overs, det kjempestas. Jeg stolt i dag.